Hurtigruteskipet Håkon Jarl ligger ved kai i Bergen. Hver dag, året rundt, klargjøres et hurtigruteskip for den krevende ruten langs kysten nordover. Lasten er av varierende innhold og størrelse, til de mange mottagerplasser langs kysten. Det er hektisk aktivitet over hele skipet disse timene før avgang. Hver mann og kvinne har sine bestemte gjøremål. For skipet har tradisjoner å ivareta. Det skal presentere seg best mulig, nyvasket og skurt, og med blankpolert messing når det forlater Bergen havn. Høstmørket faller på. Det nærmer seg avgangstid. Passasjerene begynner å komme ombord. Vinsjene pendler fremdeles travle mellom kai og lasterom, mens folkene i byssa er i full jobb med kveldsmåltidet. Og kaptein Asbjørn Dahl Stannes gjør klar til avgang på broen. Håkon Jarl har lagt ut på den lange reisen mot nord. Strekningen Bergen-Kirkenes er 1250 sjømil, eller ca. 2300 kilometer. Skipsleia byr på en rekke mektige naturinntrykk, og værgudene har her et stort register å spille på. Det var med hjuldamperen prins Gustav at den første ruten nordover ble startet i året 1838. Prins Gustav trafikerte kyststrekningen Trondheim-Tromsø, men bare om sommeren. Det var pioneren Richard Witt som i 1893 skapte den moderne hurtigrute. Den 2. juli la dampskipet Vesterålen ut fra Trondheim på sin historiske første tur. Richard Witt sto selv til rors og skulle nå bevise sin teori om at den kunne seile norskekysten til Hammerfest på klokke og kompass uten hjelp av fyr og sjømerker. Han greide det. Ferden ble en triumf. En rask utvikling var nå i gang. Det kom flere og stadig mer moderne skip til. Og her møter vi et av dagens flotte hurtigruteskip, Polarlys, i sørgående rute. Det var en drøm for 75 år siden at vår lange, forevne kyst ikke skulle være et hinder for hyppig og sikkert samkvem. Hurtigruten er også blitt en selvfølgelig del
av landets samferdsel. Hver dag går et skip nordover og sørover fra hvert av de 33 anløpsstedene langs kysten. Sommer som vinter, trutt og pålitelig. En kjede av skip i en endeløs rundgang, som et kystens paternosterverk fra Bergen i sør til Kirkenes i nord. Håkon Jarl har anløpt både Florø og Måløy før den presis klokken 11 om formiddagen klapper til kai i Ålesund. Folk på land, folk ombord. Lossing og lasting er rutine når skipet kommer til kai. Håkon Jarl skal nå over et vanskelig havstykke. Hender det ofte at de blir liggende værfast, kaptein Dahl Stannes? Jeg kan ikke si at de blir liggende værfast, for med det materiellet vi har i dag, kraftige maskiner og gode båter, så forsøker vi å forsere ruten. Vi går ut selv om været er dårlig, og går så lenge det holder. Men en annen ting er at vi av og til må sløype anløp, spesielt da i Nord-Norge. Men å sløype helt og legge opp og vente på vær, det har vi ikke forekommet, ikke i min tid. Siden sjøsettingen i 1952 har Håkon Jarl ridd av mang en storm. Meget sjelden hører vi at hurtigruta blir liggende værfast. Betyr det at hurtigruteskipene er spesielt gode sjøbåter, kaptein? Ja, det får man si. Spesielt denne. Den er kjent for å være en god sjøbåt. Som perler på en snor ligger skipene etter hverandre langs kysten. Stadig møter vi nye skip, og ved hvert møte hilser de hverandre. Vi er i Nordlandsleia, som folkediktningen har gjort til slagmark for jetter, jygrer og troll. Forut ligger torghattens karakteristiske profil. Det berømte hullet i torghatten er ifølge sagnet laget av en pil fra hestmannens bue under jettenes familiefeider. Vitenskapen har en langt mer nøktern forklaring på fenomenet, og forteller om havet som en gang gikk høyere og vasket ut de bløtere berglag. Nå følger turistattraksjonene i rask rekkefølge. De syv søstre er noen berømte damer. Her er vi i dikterpresten Peter Dasses rike, som han med kraft og realisme har beskrevet i Nordlands trompet. Fjellformasjonen Hestmannen rett forut. Det betyr at vi nå snart passerer den nordlige polarsirkel. Og kong Neptun, iført tang, fersk fisk og alle pontifikalier, utfører handlingen med stor verdighet. I maskinen, på brua, i byssa, overalt er folk på post for å føre skipet sikkert videre frem, mens festen fortsetter i salongen mange dekk ovenfor.
Passasjer- og godstrafikken med hurtigruta er selve livsnerven for den nordligste landsdelen. En nerve som ingen i dag kan tenke seg kuttet over. Jo lenger en kommer mot nord, desto større betydning har hurtigruta i menneskenes dagligliv. Dens ankomst er dagens og døgnets begivenhet på anløpsstedene. Da trekker folk til kaien. Hurtigruta er den kontakt mange har med verden omkring dem. For turistene er også anløpene og travelheten på kaien morsomme avbrekk i døgnrytmen. En mann holder trofast på et lite flagg, sikkert et avtalt tegn, for å bli gjenkjent av en langreisfarende gjest som kanskje ikke har besøkt hjemstedet på mange, mange år. Stamsund er en manns verk. Julius M. Johansen sprengte plass til dette fiskeværet med kaianlegg, fiskebruk og tranraffineri i begynnelsen av århundrede. Selv ble han landets største produsent av tørrfisk og guano. Det opplyses at vi nå nærmer oss en av de store attraksjonene, selveste Vågekallen, en steinfigur som minner om en fisker med seilrå under armen. Det fortelles at skårungen, unggutten som første gang er på fiske, må ta lua av for kallen. Møter vi en sydgående hurtigrute. Det hevdes at passasjerer som stadig reiser med hurtigruta har funnet sitt spesielle favorittskip. For dem er de 13 skipene like forskjellige som navnene de bærer. 13 personligheter. Vårt skip nærmer seg Trollfjord. Og turistguiden er i ferd med å formidle noen trollfacts. Trollfjord er en opplevelse for seg selv. Håkon Jarl er med sine 2000 tonn nesten for stor for den trange fjordarmen. Det er knapt nok styringsrom, og kaptein Dahl Stannes må manøvrere med fin hånd. Thank you.
Sørgående hurtigrute passerer på babord side. Hvert av hurtigruteskipene kan ha hele 3000 passasjerer ombord på en 12-dagers rundtur. Årlig reiser over en halv million passasjerer med de 13 skipene. Engelske, tyske og franske turister dominerer bildet, men ellers er det folk fra alle kanter av verden. Det er særlig to opplevelser de langveisfarende turistene vil ta med seg hjem. Den ene er å se midnattssolen, som i turistbrosjyren er beskrevet slik. Between May 14th and July 30th, you will have the opportunity of seeing the midnight sun, a glorious sight as it lies on the horizon. Men foreløpig har midnattssolen ikke vist seg. Turistene har speidet forgjeves mot en mørk, regntung himmel. Den andre store attraksjonen, Nordkapp, kan imidlertid oppleves selv i overskyet vær. Og når en har reist halve verden rundt for å se midnattssolen, får en da sikre seg den, om ikke annet, så på et prospektkort. Honningsvåg er i sikte. Kaptein Dahl Stannes står på brua og skal ta skipet inn til kai. En blir bestandig imponert over å se hvordan en dyktig skipper fører sitt skip inn til kai. Her er mange faktorer å ta med i betraktningen. Vind og strøm, båer og tidevann. Men kapteinen kjenner landingsfinessene ved samtlige anløpssteder langs ruta, og manøvrerer hurtigruta trygt inn i all slags vær. Så ligger Håkon Jarl trygt ved kai i Honningsvåg, det største fiskeværet i Vestfinnmark. Under tyskernes tilbaketrekning fra Murmanskfronten i 1944, led Honningsvåg samme skjebne som resten av Finnmark. Bare kirken sto igjen. Men Honningsvåg ble gjenreist og fant tilbake sitt næringsgrunnlag. Det samme skjer for hvert anløpssted langs ruten. Post, last og passasjerer bytter plass. Vi er på Østhavet, det siste og lengste av de åpne havstykkene på ruten, og nærmer oss Berlevåg. Hallo, Berlevåg Radio, Berlevåg Radio, Berlevåg Radio, Håkon Jarl, Håkon Jarl. 2-6-5. Hallo, Håkon Jarl.
Ja, god dag, Berlevåg. Vi skal få tak i ekspedisjon. Ja, takk. Ja, god kveld. Det er fra Nordgående, Håkon Jarl. Ja, vi beregner ankomst Berlevåg klokka 21.15. Og vi har fire containere kjøttvarer. 60 tønner diverse. Så har vi en hivpost og 17 passasjerer. Og dere hadde mye utgående? Utgående, jeg har et hiv og så en levende ku til Vadsø. Et hiv og en levende ku til Vadsø, ja. Det skulle være greit. Berlevåg er en av vårt lands utposter, der stedet ligger på en forblåst odde ved selve Nordishavet og kjemper mot naturkreftene for sin eksistens. Denne åpne prammen er det folk i Berlevåg har å sette sin lit til, i storm og i stille. Den representerer den eneste forbindelsen med omverdenen når bilveien fra Berlevåg er stengt av snø. Ekspederingen av hurtigruta foregår på åpne havet. I stille vær tas passasjerene i leideren, men når kulingen blåser opp, er heisen den sikreste metoden. Alle varer til og fra Berlevåg går denne veien de fleste av årets måneder. For folket i Berlevåg er dette en situasjon de for lengst har avfunnet seg med. En viss resignasjon hører med til de forutsetninger som må være til stede for at mennesker skal overleve. For mannskapet på hurtigruteskipene er dette en del av rutinen. For en som opplever det første gang, virker den ulike kampen menneske-natur overveldende. Siden 1903, i 65 år, har staten holdt på å bygge moloer og havn for Berlevåg. 31 millioner kroner er lagt ned på anlegget, som enda ikke gir dekning mot storhavet. Prisoverslaget må stadig justeres, og millionene ruller. I 1975 er det sagt at havnen kan være ferdig, forutsatt at det holdes et tilstrekkelig høyt bevilgningstempo. Det er nettopp kommet en ny ekspedisjonspram til denne trafikken. Også den er åpen. Det er kanskje det mest praktiske for godstransporten. Og klyngen av frysende mennesker må bare akseptere situasjonen. Det er som det skal være. Her ute ved havet lever folk av fiske. Håkon Jarl stevner inn mot Vardø, Norges østligste by med vel 4000 innbyggere. I de senere år har Hurtigruten fått føle konkurransen fra andre kommunikasjonsmidler. Jernbanen er ført fram til Bodø. Flyet er kommet også til Finnmark. Men selv om godstrafikken har avtatt de senere år, har den ennå meget stor betydning. Andre efterfølger. La gå.
Ja, ditto igjen. La gå. Espensen igjen. La gå. Ja, Olsen, Bjørn. Bjørn Olsen. Her i bunnen av skuta dirigerer båtsmann Arne Kanstad sine folk. All lasten skal gjøres klar for neste anløpssted, slik at den raskt kan heises på land. Hurtigruten drives lønnsomt i sommerhalvåret, men om vinteren er det umulig å få balanse mellom utgifter og inntekter. Det er ikke trafikkgrunnlag til å fylle 13 hurtigruteskip denne årstiden. Men for vår nordligste landsdel er det naturligvis av størst betydning at hurtigruten går nettopp om vinteren. Staten bevilger da også ca. 15 millioner året for å holde ruta gående. Båsen er allerede i full sving med lossing av lasten. Vi kjenner igjen frukten fra Bergen, møblene fra Sunnmøre, mopeden fra Berlevåg. Betydningen av hurtigruta føler også den som bare er en slags turist ombord. Håkon Jarl er blitt sørgående hurtigrute. Folk begynner å ta plass ombord. Kaptein Asbjørn Dahl Stannes har en liten mannsalder seilt med hurtigruten. Sørover i en uke, nordover det neste, og så sørover igjen i en endeløs pendling. Håkon Jarl har satt kursen sørover. Det er meldt liten storm fra nordvest, men en føler seg likevel trygg ombord i hurtigruta på kysten, Norges riksvei nummer 1. Vårt skip, Håkon Jarl, er i kveld første juledag i sørgående rute fra Rørvik. Vi ønsker alle ombord en god seilas over havstykket Folla og en gledelig jul.